Ja, bare en liten tilleggssak fra denne fantastiske kiosken, jeg vil hete, i Larvik. Her ser vi at det, på det skiltet her så står det at det er høyspenning, livsfare, og det er andre farer forbundet. Så den som prøver å rive ned denne kiosken, skal det går veldig ille. Så dette blir kanskje den nye Bjerke-kiosken, eller Bjørke er vel det heter.